Jeg heter Stian Hole. Jeg 43 år, gift og har 3 barn, bor i Oslo. Og jeg illustratør og barnebokskaper. Jeg har bare gitt ut 5 bildebøker. Jeg både skriver teksten og lager bildene selv. Jeg har bildebakgrunn. Jeg utdannet med hovedfag i illustrasjon fra kunst- og håndverksskolen, så jeg har alltid følt meg litt tryggere på å jobbe med bilder enn tekst. Samtidig har jeg alltid vært veldig glad i å lese, og helt fra jeg var liten, og alltid hatt lyst til å forsøke å formidle en fortelling i ord også. Egentlig så vokste bildeboksarbeidet ut av arbeidet med å lage bokomslag for andre forfattere, for min del. Det har vært min forfatterskole, eller min trening, til å sette bilder sammen med litterære tekster. Etter hvert så vokste det fram et slags sånn, et ønske og et forsøk på å fortelle en historie selv. Så da startet jeg med Den gamle mannen og valen. Og jeg ikke så erfaren, så jeg bruker ganske lang tid på bøkene mine. Det er en ganske lang prosess. Ofte så har jeg bare et startpunkt, et bilde eller noe som jeg tror kan bli til en fortelling. Ofte er det noe som jeg er noe nysgjerrig på, eller ønsker å lære noe om, eller å leke med og fantasere om. Så bildeboksarbeid er et slags sånn rom jeg har i hodet mitt, et sånn parallelt liv, tenker jeg ofte på det som. Der jeg kan utforske ting, og der jeg kan leke med minner og erfaringer og tanker jeg gjør meg i det virkelige livet, og spinne videre på det. Når jeg jobber så er det sånn at fortellingen blir til underveis. Jeg vet ikke hvor det skal ende når jeg starter på en historie. Og ofte så er det ganske klisjéfylt og ja, en ganske dårlig versjon som er første versjonen. Men så har jeg lært meg å gå flere runder og lete. Og så hender det at det kan skje fine ting underveis. At det kan dukke opp noe som ikke jeg hadde tenkt på. Så det å lage bildebøker, eller det å være forfatter, det er ikke noe vanlig 9-4 jobb. Det er noe jeg går og tenker på hele tiden. Også når jeg sover, så hender det at det skjer ting. Og så er det sånn da, et stykke ut i prosessen, så kommer den fasen der du må være mer disiplinert og rydde opp og flytte på ting. Kanskje er det noen biter, noen brikker som mangler, eller kanskje er det noe som er overflødig som skal bort. For målet er på en måte hele tiden å prøve å åpne opp fortellingen for å skape et slags rom for leseren, der leseren kan koble seg på fortellingen og ta med sine erfaringer og tanker og gjøre historien levende. Bildene de er bygd opp som kollasjer, satt sammen av mange biter, digitale, sømløse kollasjer. Jeg jobber på datamaskinen og henter inn biter. Vet ikke hvordan tablået eller bildet skal bli, men jeg vet noen av elementene jeg trenger. Og så begynner jeg å flytte rundt på de, eskalere, teste ut farger, legge inn nye elementer, snu på ting. Og ofte, hvis det skjer noe da, så jobber jeg videre på det. Det er en ganske tidkrevende, lang prosess, der mange biter ligger i forskjellige lag i Photoshop. Og jeg kan legge et lag på toppen der jeg lyser en fargeton eller en tekstur gjennom de andre lagene for å samle de. Det er mange ting jeg kan gjøre. Det er et veldig godt egnet verktøy til å jobbe med montasjer. Så når jeg nærmer meg slutten, så handler det ofte om at jeg kanskje må fjerne noen elementer igjen. Prøve å rydde opp og se om det er noe som virker overflødig. Og så er det selvfølgelig samspillet med teksten. Jeg jobber helt parallelt med teksten og bildene også. Og til slutt, når jeg føler at jeg har kommet dit, så slår jeg sammen alle lagene, smelter de sammen. Så jeg gjør faktisk hele jobben selv. Jeg leverer ferdig bok til forlaget. Selvfølgelig er det mange runder underveis der jeg diskuterer med redaktøren min. Jeg prøver, tester ut nye ting, endrer på ting. Det er en lang, lang prosess, og det skal det være. Det skal ta tid.